Hej. Hvad vil du ikke have, Kjels? Jo da, men det jo du som absolut vil at vi skal holde det her hemmelig. Det var ingen som så det. Ok. Ja, skal vi finde på noget i kveld? Ja, det derfor jeg kommer. Ja? Ja, har du en plan? Mhm. Hvad da? Skifte hjul på skateboardet ditt, kanskje? Ja, det var faktisk det jeg tenkte på da. Jeg ble ikke ferdig forrige gang. Du skal bare prøve å lure meg til å overnatte det. Nei, skal jeg vel ikke. Jo. Si at det det du vil da. Men farmor din da? Kommer ikke hun hjem snart? Nei, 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 hun kommer ikke hjem for lenge. Avtar det. Ha det. Ha det. Gjør bare hånden stille. Ja, jeg gjør det. Sorry, det var ikke meningen. Altså, jeg tror det nesten er lettere at jeg gjør det her alene, ja. Jeg egentlig skikkelig flink til å skru, altså. Ja, det... Hva det du lærer av? Nei, av og til så... Ligner det bare så utrolig på noen. Ok, hvem da? På en som heter Erl. En gammel kjæreste. Han hadde også 10 tommeltotter. En gammel kjæreste? Har du så mange gamle kjærester? Ja. Ja, fører du statistikk da, eller? Statistikk? Ja, en eller annen måte må du vel klare å holde oversikten over oss på. Mona, please. Eller kanskje vi har fått et nummer? Kutt ut han, nå er du jævlig barnslig. Ok, greit. Hvilket nummer er jeg da? Er jeg nummer 8 eller nummer 100? Slapp av! Altså, jeg har levd et liv før jeg traff deg. Konsentrer deg heller om ditt eget liv, du. Ja vel, hva mener du med det? Altså, jeg mener at det du som vil holde dette forholdet hemmelig. Ja, men jeg snakker jo ikke om det forholdet her. Jeg snakker om alle de andre gamle forholdene dine. Det her, det gidder jeg ikke. Det er omtrent så lenge de forholdene dine pleier å være. Ha det, Mona. Jeg glemte visst baggen min. Ja. Den der. Og den der. Den vel min. Her. Takk. Stell han. Unnskyld.